Prøvde på alt i dag, jeg. Og ingenting gikk. 6-0, hvordan synes dere det gikk? Nei, det gikk ikke bra, det vet du. Men de andre var bedre enn oss, rett og slett, så derfor ble det sånn. Hvordan var det å spille i dag, da? Nei, det er alltid gøy å spille fotball, men det har jo vært en vanskelig sesong, der marginene har vært mot oss. Jeg er ganske sikker jeg skulle hatt straffesparket der inne også. Nei, jeg tok nå et løp motsatt fra der han på laget kom med ballen, og så slo han i fin timing. Og så tok jeg touchen forbi, og så satt han foten foran og klippte meg. Og du prøvde deg på et brassespark, eller? Nei, jeg prøvde på alt i dag, jeg. Og ingenting gikk. Nei, men man måtte jo egentlig bare gi alt og prøve seg på mange sjanser og skap. Fordi det er det vi sliter med. Og dere er jo både sammen på scenen og på fotballballen. Hvordan er det å være så mye sammen? Det går bedre på scenen, vil jeg si. Men nei, vi har det gøy, og vi synes det er viktig å balansere fotball med musikk. Fordi vi synes fotball også er gøy, og holder oss i form. Og nei, begge to er veldig artig. Og det var jo ikke fullsatt hall i dag, da, men det var jo fortsatt mange som ville komme og ta bilder med dere. Altså, hvordan er det når man bare kommer for å spille fotball? Nei, vi forventer ikke at så mange skal komme for å se oss når det er kamp. Da er det to lag som skal spille, og det er jo det som er så fint med fotballen for oss til. For her kan vi blande inn som en del av gjengen, og det er derfor vi er så glad i fotballen også. At vi spiller med kompiser, vi gjør noe annet, vi kan legge musikken litt på siden. Eller det er jo ikke så ofte vi reiser utrolig mye, men når man kan så prøver man å bli med. Så ja, nå er det hjemme igjen, og så bytt klær i kofferten, og så rett til Sverige igjen. Dere har en hektisk hverdag. Hvordan ser den ut? Nei, vi er akkurat ferdig med sommerturné nå, heldigvis, men vi skal gjøre et TV-show til nå kommende helga, og så slipper vi bok snart. Så det er noe mye som kommer, og så begynner vi Europaturné neste måned. Hvis dere skulle valgt proff fotballspiller eller verdenskjent artist? Nei, men da, det går jo bra med musikken, så vi holder oss til den, og så spiller vi fotball på siden når vi kan. Jeg synes det er en god kombo, ja.